in the backyard of your old farm in the summer. Hei venner, velkommen til en ny uke i livet mitt. Jeg er i Filippinene, og jeg har vært her i litt over en måned. Og jeg skal til sammen være her i 2 måneder. Og den uken som kommer nå skal jeg ha en del avslutninger. Så det blir siste muligheten min til å filme hva jeg gjør her. Og jeg har lyst til å gjøre det sånn at jeg kan se tilbake på tiden min her. Jeg er på en jobbutveksling, fordi på studiet i går så kunne jeg velge en modul som het Development Work Placement. Og da kunne jeg velge en jobb som var relatert til utvikling. Og da valgte jeg å komme hit, fordi moren min har nå jobbet her i nesten 2,5 år. Og jeg tenkte det var en god mulighet til å få tilbrakt litt tid her og lært mer om landet, og da kan jeg bo her hos henne. Så det var en mulighet jeg hadde lyst til å ta. Så hovedorganisasjonen jeg jobber for heter Misjonsalliansen, men jeg har hovedsakelig jobbet med partnerne deres her. Så jeg har jobbet med en organisasjon som heter LILOC, og en som heter KKFI. Og da har hovedfokuset vært utdanning og empowerment i samfunnet rundt Manila, hvor unge mennesker og voksne har måttet avbryte utdanningen sin på grunn av fattigdom. Så det har vært det jeg har jobbet med hovedsakelig, men det har vært veldig mye forskjellig. Og jeg har fått reist en del mens jeg har fått vært her. Jeg har også lært mye om det politiske landskapet her, og hovedproblemene som hemmer utviklingen her, da, eller bremser den og gjør at utviklingen har gått saktere her. Og det har vært veldig interessant å se, og det har gitt meg et mer personlig forhold med studiet mitt og det jeg har lært på studiet mitt, for nå har jeg kunnet applye det til noe. Jeg kan liksom feste det til det jeg har sett og lært når jeg har vært her. Og ikke minst så har alle jeg har møtt her vært så hyggelige, og det har vært så inspirerende å se alt de gjør her i samfunnet. Så jeg tror egentlig at jeg kommer til å bli ganske trist når jeg skal dra, fordi jeg har virkelig fått en tilknytning til det stedet her. Og jeg har vel hatt det i noen år, men bare veldig smått. Og jeg føler nå som jeg har vært her og jobbet her og sett ting så nært, kultur, språk. Jeg har også lært litt tagalog mens jeg har vært her, som også har vært veldig gøy. Men nå føler jeg virkelig at jeg på en måte har knyttet et bånd med Filippinene som en nasjon, da, så jeg tror jeg virkelig kommer til å savne det stedet her. Så jeg skal i hvert fall komme tilbake på et tidspunkt etter studiene mine er ferdig og faktisk lære meg tagalog, fordi det er et skikkelig kult språk, og kulturen her er så spennende. Så det er liksom en sånn boiling pot for så mye forskjellig. Det har jo mye amerikansk influens her og spansk. Og begge de to har påvirket språket, som er veldig fascinerende. Så jeg kunne sikkert snakket i evigheter i den introduksjonen her, men jeg skulle egentlig bare kjapt si litt hva jeg driver med før jeg tar dere med på denne siste uken med jobbing her. Så ja, det var min lange introduksjon. Jeg og mamma var på butikken i dag fordi jeg tenkte at jeg skulle lage lunsj som jeg tar med meg, fordi mat her er en veldig stor del av kulturen. Det er jo det i mange land, men lunsj er en veldig big deal. Spesielt i helgene når jeg har jobbet med LILOC, så har jeg vært i et samfunn i Commonwealth, som er et område i Quezon City. Og da har de pleid, mens jeg har vært der, å dra til markedet, kjøpe ingredienser, og så har de laget mat. Og da har alle spist sammen, og de har også spurt meg om jeg vil ha, og så jeg tenkte at jeg kunne ta med mat for en gangs skyld, fordi de har vært så gavmilde overfor meg. Så vi kjøpte ingredienser til det, og jeg hadde egentlig tenkt å ta med det i morgen, men jeg tror flere kunne komme på søndag, så da skal jeg heller lage det i morgen kveld, og så tar jeg det med på søndag. Jeg hadde et litt sånn spontant øyeblikk i dag, fordi jeg fikk anbefalt en video fra Hitomi Mochizuki på YouTube, hvor hun lever etter menstruasjonssyklusen sin, eller hormonsyklusen sin, i en måned, og på en måte snakker om hva hun gjør i hver fase og sånne ting. Og det sparket motivasjon i meg til å endelig starte på den boken her, for det har jeg ment å gjøre en stund, og ja, tok den jo med meg hit fordi jeg har hatt lyst til å lese den. For jeg sluttet på hormonell prevensjon i år, og
jeg har ment å snakke om det her. Jeg har veldig lyst til å lage en egen video om det, men jeg vil først gjøre research og lese den boken her som handler om hvert stadie i syklusen og hva som på en måte skjer fra stadie til stadie. Og jeg har også lyst, som Hitomi gjorde i videoen, å leve mer etter syklusen min og kanskje komme litt mer i hormonell balanse, for jeg har hørt noe om at hvis man har mye smerter under mensen, så kan det være fordi man er i hormonell ubalanse, så jeg ville teste det. Ikke for å snakke for mye om det, men poenget mitt er at jeg har begynt å lean towards mer den spontaniteten i meg når det kommer til fritid og hva jeg har lyst til å gjøre og hvilke bøker jeg har lyst til å lese, sånne ting, fordi noen ganger så kan jeg på en måte komme i humører hvor jeg har veldig lyst til å gjøre en spesifikk ting, og så er det ikke alltid jeg har latt meg selv gjøre den tingen, eller jeg har vært sånn, men jeg burde gjøre det her først, eller sånne ting, så jeg har prøvd å nurture det litt mer, og følge den følelsen og den motivasjonen jeg får for å gjøre visse ting. Så Hitomi nevnte også i videoen at hun har laget en sånn infographic for hver fase, og det har jeg også hatt lyst til å gjøre, så jeg startet på en sånn infographic, og den ser sånn her ut foreløpig. Det her er bare random skrift, men jeg tenkte at den sirkelen her vil jeg liksom på en måte få til å liksom bølge liksom opp og ned. At de går opp og ned etter de ulike hormonene, og så skriver jeg litt for hver av de bølgene. Hvordan utnytte hver fase, og kanskje hva man er mer i humør til i hver fase, og på en måte bruke det til sin fordel, og leve litt med syklusen. For jeg tror også det kan være med på å bedre hverdagen, og gi litt mer flyt til alt man gjør. Så jeg skal fortsette å lese den her i kveld, og så får vi se hvor langt vi kommer, og hvor lenge motivasjonen varer. Jeg har også lest nesten hele den her, og den er veldig, veldig bra. Og den er ikke så veldig lang, og jeg har understreket masse. Så å si noe på hver eneste side, så den her anbefales sterkt. Og jeg tror absolutt at jeg kommer til å quote den her i resten av de akademiske tekstene jeg skriver i år. Så anbefales. I feel your rhythm inside of me. What I like to see, hands on your body. You feel my rhythm inside of you. Oh, I never knew. Made me feel brand new. Well then, hello, I'll introduce myself. The name BC Hill, name is Hot Ladies Melt. Got a whole lot of lines that get stuck in my mind, but I ain't frontin' on it all. Let's get back and rewind. My motto, slow way, smile, ever since I could write. My bars show my style, better watch on the mic. And yeah, go full throttle if the melody's tight. Cause when I step and say a line, sure it's something you like. Yo, 1, 2, 3, 2, go 4. My heart stay falling when I'm walking through your door. No conversation about the waiting from last week. We both leave sweating like athletes. So you wanna roll with me and that's good. If you wanna start approaching me with that look, first glance, first dance, had a man hooked. About to sober in the morning, how a man cook. Hey, hey. I feel your rhythm inside of me. What I Nå like. går jeg mot communityen, eller til Staff House, for å møte Sherilyn. Det kommer bare til å bli meg, henne og en annen dame i dag, så jeg tror egentlig det var bra at jeg ikke endte opp med å lage mat i går. Jeg skal vise dere strøket jeg må gå gjennom for å komme til Staff House. This is a tree, and this tree represents them. Which part is part of the experiences of that person. The trunk will represent their strengths, the things that they are good at doing. The leaves are the things that they are grateful for, the blessings that they receive. There are no fruits, so they are the ones to draw the fruit. Yeah. And they can choose what kind of fruit they're going to draw. And the fruits will be a fruit of their efforts, like their achievements.
And the branches are the things that they hope for, they dream of. The roots, what are the things that they want to learn more, the skills that they want to hone. Kayo ang mag-drawing ng bunga. Kasi depende sa inyo kung anong klaseng bunga ang gusto ninyo. Meron nga po na gano'n na drawing ng pinag-instruction sa balance. Ayun, sa bunga. Ang bunga ng guava, I prefer guava kasi yung guava po, parang marami siyang buto. I finished my college degree. I'm a real estate licensed broker. But due to the sickness of my husband, Coffee break. Ayan, salamat po. Coffee break ko muna. Ayan. Okay na po. ano nakakaalam? Okay na. Diba? Hallo! Det var en ny sånn kvinnegruppe i dag, hvor de fikk en sånn øvelse hvor de fikk et sånn tre, og så på en måte var hver del av treet var en forskjellig ting som de skulle skrive om et aspekt ved livet sitt. Altså det kan være liksom, ok, bladene for eksempel var liksom, det er blessings du har, og så var stammen var strengths. Men det var veldig koselig, fordi jeg snakket veldig lenge med Sherilyn på starten av dagen, og vi bare snakket om alt mulig, og jeg tror vi begge er litt pratsomme, så vi bare sitter og skravler, og det er skikkelig koselig. In 2.4 kilometers, keep left to Batasan Road Tunnel. Det gikk i hvert fall en hel gjeng da. Ja, det var greit. I stedet for at alle gikk med hver og en. Keep left. I've been looking for an answer in your inner eye. I've been pulling back the curtains of your paradise. I've been killing all my instincts in the suicide. I've been killing all the instincts in the suicide. I've been holding to your words like I'm a kid again. I've been waving in your face just so you won't forget. I've been killing all my instincts in the suicide. I've been killing all my instincts in the someplace warm where we can just be what we are, but we're some young lovers. Should I buy? Ja, just bye. Okay, guys. Crescent moon in the kitchen, listening to some forgotten tune that moves the world. We were sure we lived in. Special delivery kami sa'yo. Special delivery. Ano yan eh? What's that? Burrito. Burrito. Burrito a la Malena. Burrito alaman. This What are is, they growing? managed by the homeowner associations. Mm. All the harvest crops they sell it to the community for a cheaper price, relatively cheaper price. Like for this one, this is eggplant Yeah. and squash. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Let
let me do what I do best. Slow down, let me talk to you. Don't tell me about your worries, I ain't staying till the afternoon. I liked you in proximity, but now they're so far from the truth. I loved you from a distance, now I can't even stay close to you. But who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. Jeg endte opp med å sove ganske lenge I dag, så jeg nå på vei ut. Vi var på middag I går med en av kollegene til mamma og kona hans, og de anbefalte et sånt sted som har en veldig god gresk salat, så jeg tenkte at jeg skulle dra og teste ut den I dag. Jeg har på solbriller fordi det matcher outfiten, men det har egentlig begynt å regne, så det sier noe om hvor sent ut jeg fordi det pleier å begynne å regne på ettermiddagen, og jeg har enda ikke dratt ut av huset, så jeg tenkte liksom å dra på lunsj. Jeg ville bare sjekke inn og si en ting, fordi tidligere I vloggen så nevnte jeg det at jeg prøver å på en måte høre litt mer på spontaniteten min og når jeg I humør til å gjøre visse ting. Og det så gøy når den in tune, fordi nå I dag så sitter jeg egentlig og leser, fordi det var det jeg følte for, og jeg skal planlegge workshopen min denne uka her, så det også noe jeg må gjøre på et tidspunkt I dag. Og når jeg satt og leste, så merket jeg at jeg ble litt distrahert, for jeg hadde begynt å tenke på hva jeg skulle gjøre på workshopen, og så kom jeg på en idé, og så endte jeg opp med å bytte over til å planlegge. Og da satt jeg og planla det jeg kom på, og det jeg hadde av tanker, og nå skal jeg sette meg ned og lese igjen. Så det så gøy at den faktisk funker, fordi jeg føler noen ganger så kan man bli litt sånn redd for at men hva om jeg på en måte ikke har lyst til å gjøre det jeg må, og det kan jo veldig lett skje. Men jeg tror på en måte hvis det du må også egentlig ting du har lyst til å gjøre, så kommer du jo på en måte til å være I humør til det på et tidspunkt, og du kommer til å bli minnet på ja, det der egentlig noe jeg kunne tenkt meg å gjøre, og nå var jeg litt I humør til det, så da gjør jeg det nå. Så jeg vil egentlig bare si at det faktisk begynner å funke litt, og at det egentlig veldig gøy, fordi da på en måte jeg alltid litt I humør til det jeg gjør, og da føler jeg også at man gjør det bedre. Altså da føler jeg egentlig at man mer effektiv og motivert når man gjør det man gjør. Så ja, jeg ville bare sjekke inn og fortelle om det, for jeg synes egentlig det var veldig gøy at det funket I dag. Den buksen veldig gøy å leke med. Au! Så jeg må I hvert fall bytte bukse. Selv om jeg liker outfiten min, så må jeg bytte. Så jeg vet ikke hvor mye jeg har nevnt tidligere I den bloggen her, men jeg skal ha en workshop på fredag. Så hele denne uken her egentlig bare forberedelser frem til det. Tidligere I dag så var jeg på kontoret for å briefe litt hva den kommer til å handle om, og vi planla litt hvilke ting vi trenger å kjøpe inn og sånn. Og nå skal jeg egentlig bare finne litteraturen jeg trenger, kildene, og egentlig bare skrive det litt mer ut I detalj, lage PowerPointen, og den har jeg startet på nå. Så det her kommer til å være temaet mitt. Jeg kommer til å snakke om sustainability og zero waste, og hvordan vi kan applye
det til community development spesifikt her i Filippinene, i de samfunnene jeg har fått besøke mens jeg har vært her. Kayo. Ito na nga, upo ka. Ay, hindi, ito. Kaya mo ba siya? Hindi, ganito. Upo ka. Hindi, upo ka. H, sige. N na, sunod, N. Give me a C! Give me a A! Give me a I! Give me an M. Give me an A. Give me a T! Give me a E! Give me a C! C! Give me a H! H! Give me a G. Give me a E. Hallo dere, så workshopen gikk veldig bra. Vi hadde noen leker innimellom, og vi snakket om alle de 7 R-ene fra Zero Waste. Vi lagde eco-bricks, vi spiste vafler. Jeg tror alle endte opp med å ha en veldig god opplevelse, inkludert meg. Dette er den første workshopen jeg noen gang har arrangert, og jeg synes det gikk veldig smooth. Så workshopen var for ungdom, og de som blir trent opp til å bli ungdomsledere for samfunnet de bor i. Og tanken med det er at de kan bringe videre det de lærer til communityen sin. Selv om det endte opp med å bli en veldig lang dag, vi kom ikke hjem før klokken 7 på kvelden, tror jeg, så det ble en veldig, veldig lang dag, i og med at vi dro hjemmefra klokka 6 på morgenen. Men det var en veldig givende opplevelse, og jeg synes det er gøy å arrangere, så jeg koste meg masse. Det er kun et par dager igjen til jeg drar, så jeg er i ferd med å starte på essayen min om opplevelsen min her, som jeg skal levere til universitetet mitt, og jeg må også pakke, sånn at jeg får med meg alt jeg trenger, inkludert alle bøkene jeg endte opp med å kjøpe mens jeg har vært her, fordi det er en god del. Men ja, det har vært en så god opplevelse, og jeg har lært så mye av den opplevelsen her. Så jeg vil bare si takk til Misjonsalliansen som arrangerte alt dette her for meg, og til alle jeg har møtt og som har vært med på og tilrettelagt, og vist meg rundt, og brukt tid på å fortelle meg og lære om
arbeidet her, og kultur og språk og alt mulig. Og at jeg gleder meg så mye til å komme tilbake etter jeg er ferdig med bacheloren min. Så det her blir ikke siste gang dere ser meg her. Jeg håper dere koser dere med den vloggen her. Jeg drar nå snart tilbake til England, så det blir en innflytningsvlogg snart, forhåpentligvis. Så abonner gjerne hvis dere har lyst til å få med dere det. Og med det sagt så håper jeg at jeg ser dere i min neste video. Tusen takk for at dere så på. He told you it's real. You must know just how it feels.